det man ser hele tiden på den utstillingen som så tydelig at Rembrandt gjør, det hvordan han flater ut alle klærne. Det beskriver seg selvfølgelig av draperi, men det veldig tilbakeholdt. Så du får en veldig passivisert farve. Det en brun farve, men den veldig passiv. Og dermed får du mye mer spill I ansiktet. Da har du igjen dette Hauding-begreppet. Neslippen på venstre side blir nesten helt smertefritt over I kinnet. Det bare en sånn grålig tone som skiller. Og ut på nesevingen der, så ser du at det plutselig et sånt halvmåneformet litt lysere strøk, som har litt skarpe kontrast. Og dermed får du en avstand fra nesevingen inn til skal si, roten av nesevingen, der hvor den møter kinnet, hvor det en mykere overgang. Så han tenker avstand på millimeternivå, altså. Og også munnen, det sånn som man kan se også som Nerdrum gjør, dette at den mørkere på den siden som mot oss, og mykere I overgangen på den siden som, altså på venstre side da, for oss. Slik at munnen ikke ligger på planet, men den dreier innover. Nattverden av Leonardo. Da det også du har en gruppering av tre og tre og tre. Hvis du ser fra venstre mot høyre, så har du tre stykker der kledde syvdes med hatten der. I midten har du tre stykker, altså de to, også han som reiser seg. Til høyre har du tre stykker, og så blir han som reiser seg igjen en del av den forreste gruppen med tre. Og det det rent komposisjonelle. Du har merket også hvordan han forenkle formen noe voldsomt, han mann med luen der, hånden hans der, hånden til han som tar røde sverdet. Det bare store flater, som vibrerer da, selvfølgelig. Og det jo som hånden som holder sverdet helt til venstre der. Det jo ikke det at skyggen så veldig mørk, men den har dette kjøle I seg som antenner lyset I lyset som kommer på fingrene. Men jeg lurer på, se på han der nummer to fra høyre der. Håret opp på toppen der, det nesten bare bunnen. Det nesten han bare har latt det være, altså. Altså han har lagt noe lys på siden der, som en refleks fra bordet da. Og så kanskje lagt noe litt sånn mørkere inntil. Men toppen liksom bare en flate, altså. Bare en flate. Hvor utrolig tykt man har lagt opp. Så det ikke bare snakk om å finne farven at den riktig, men at han la gjenskape stoffet. Vi ser også hatten hans der. Det en rar hatt. Jeg så en bilde av det, visst nok så har hatten mye større. Og så ble den fikset på 1700-tallet eller sånt, hvis det var litt for stor. Jeg har hentet den frem, visst nok på et tidspunkt, og så malte jeg tilbake til det, for det folk vant til å se nå. Det som interessant her at hendene jo veldig ufokuserte, fordi de ikke skal ta oppmerksomheten fra ansiktene. Så vi så, når vi gikk rundt I sted, skjegget der, hvordan skjegget møter genseren, eller jakken, så ser du at da har han denne kjølige gråtonen som møter den varme grønnerølige, og så stoler han på at det holder formen. Og så har vi også hvor viktig den kraven den hvite kraven som kommer ned. Hvis man holder fingeren over den, så mister du nesten hele volymet på kroppen hans. Og det blir akkurat sånn som på det ene hvite strøket på syk pike, som vi snakket om at det det ene strøket som får puten på syk pike til å komme for volym. Det det samme her også. Det hvite strøket der gir volym til hele resten. Altså. Jeg synes det har vært så rart dette med pleddet på det barnet.
Men så skjønte jeg plutselig at det som antageligvis skjer, at hvis jeg ser på skyggen på fingeren din, ned der, så har du et teppe som man ligger på. Her slutter, her er føttene, og at dette her er bevegelse. At barnet beveger seg, altså. Det er det samme som jeg har sett på Munchs selvportrett, eller på Tourette, som er det normalt, at det er at henne, ting er bevegelse. Så det er de der... Det at det sitter igjen på synsnerven, at der er formen. Så man har en idé om at det er sånn fotoeffekt, men det er ikke det, for det er sånn øyet virker, ikke sant? At noe kan sitte igjen i luften. Bare se på hva han har gjort med det teppet bak. Det er ganske aktivt, men likevel ikke mange klare linjer. Bare de viktigste linjene er klare. Og i det... det nærmer seg Batseba, så blir det mykere, mer tåkete, mindre kontraster, for å ikke ta oppmerksomheten fra henne. Og så ser du også knokene på hånden hennes der. Der er det en relativt skarp kontrast til teppen, mens ved håndleddet så er det en veldig tåkete overgang, og så tar det seg opp igjen, opp mot albuen, hvor det blir en sterkere kontrast igjen. Og så det, når man følger en linje, så må man alltid ha et sånt spekter, hvor man dekker liksom en sanktøtt på hver side og se hvor blandes disse to flater som møtes, og hvor skiller de seg ad. Der hvor lårene møtes, fra hennes venstre kne, opp mot skrittet, så er det først en mørk linje som er en skygge. Så kommer lyset på det høyre låret og møter den mørke skyggen. Så da er det lys og mørke som møter hverandre mer enn at det er en linje. Og så går du enda lenger mot høyre, så kommer lyset inn på det venstre låret, og blir lyst mot en grålig skygge på det høyre låret. Og så kommer da dette kledet, hvor den er malt akkurat de viktigste tingene oppå huden. Så skyggene i det kledet er hud, egentlig, på det høyre låret. Som jeg har sett flere ganger, som er så fantastisk, som vi må prøve å lære både den ene og den andre, er at det er ikke sorte nesebor, altså. Det er ikke sorte nesebor, det er ingen hvite øyehviter, og det er ingen gullrot-oransje hud. Det er samme som vi kan se hos Munch, eller Nerdrum, eller Titian, altså. At det ligger et sånn grålig film, så man legger inn dette lyset på øyet til venstre, et lite lyst strøk, og da har du igjen det at når du legger på sånn lyst strøk, så trenger det ikke være en sterk kontrast, men du kan bare legge på litt tykkere maling, slik at du får markert kontrast, men allikevel ikke en sterk kontrast, ikke sant? Du går med på det varme og det kalde. Og så har du da øyet, så er det irisen inne der, og dette strøket under som stopper øyet, ikke sant? Samme på det andre, der du har det øyet på andre siden, lyst over, og så et lyst strøk under. Som jeg sier, hvis noen er hvite i øynene, så må man ringe legen også. Da er det noe alvorlig galt. Så det må aldri være hvitt. I stor grad så kan man si at det er en variant av hudfargen. Avhengig av lysningen kan det være litt kjøligere enn omkringliggende huden, men det må ha hud i seg. På samme måte som det lyse i huden må ha noe av denne gråe kullen i seg, og skyggen må ha noe av hudvarmen i seg. Hvis ikke så blir det to forskjellige flater. Mye av det er egentlig bare snakk om å få irisen på plass. Og ser du til øyet til venstre, så har du jo hudfolden under øyet med lys. Og så har du en sånn grålig mellomtone som man legger sort inni. Og så en liten flekk til venstre for selve irisen, som markerer selve øyelokket. Og så rett over irisen så er det et lysere parti, og over der igjen har du øyebrynet. Bare sånne flater som støter mot hverandre, altså. Hele tiden der. Thank you.
For her har vi Lucrezia. Prinsipielt sett kan man lære om alle øynene og se på hvordan man har malt munnen også. Du ser, overleppen er jo nesten ikke rød i det hele tatt, men den har noen lysstrøk over som avgrenser den. Og det lyser under, og så har sånn mørkere parti under underleppen igjen, og så selvfølgelig den lyser haken, som gjør at du får en munn. Det er alltid å tenke, hvis du er opptatt av en spesiell ting, altså munnen eller leppen eller sånt, så må du tenke på hele det området, mal på hele området for å få frem det du er ute etter. Det som er så utrolig er hele den perspektivet innover i venstre arme, da, inn armen der. Så har du det hvite rundt der, hvite tøyet rundt, så skaper en forgrunn, og så får du det rare gråbrun-grønne, som er sånn rar, sånn sølvaktig tone som kommer i skyggene i huden. Det passivt i penselstrøkene, passivt i farven, og da trekker det seg unna. Og så ser du også hele kjolen nederst der på høyre side, så har den jo i stor grad bunnen, en slags bruntone da, som man lar stå. Skal man lure om det er helt ferdig og sånt, men der ser du hvordan han hele tiden lar det stå som kan brukes, ikke sant? Og det er sånn typisk Rembrandt, altså dette med, hva er det nærmere de kaller det for, noe sånn sorte juv, altså på høyre side av hennes liv da, opp mot armhulen, så har hun en stor sort flate som skaper tegning da, ikke sant, uten at det er en klar strek. Og det gjør han hele tiden, holder på formen på den måten. Det er veldig små, korte menn. Så det går opp sånn, det løfter ham opp og gjør ham større. Og ham, der ser du at du ser rett på selve setet, mens ryggen og lene er sett underfra. Slik at han vrir perspektivet og igjen dytter ham opp, gjør ham lengre, slik at det ikke skal se rart ut. Nå legger merke til hvor fete strøk han bruker. På siden der, altså mellom armen og fellen. Brede, tykke strøk, som skaper tegning fordi det som han maler oppå da blir mørkere, ikke sant? Så han driver ikke å tegne det opp. Og så legger jeg merke det også da, overarmen fra det er litt sånn tykt stoff, og det får han frem, ser den der geometrien der, fra armhulen ned sånn, der, bort sånn. Sånn. Overdriver, strammer det opp for at det skal bli mer rommelig. Og så er det underkant der. Der glir jo farven på underarmen og skyggen på maven i ett. Og så ligger det en sånn sorte sånne streker. Det var en som var elevens, eller var og snærte om en stund. Og han snakket om det at man begynner med en skisse, og så arbeider man masse på det, og så legger man på en skisse til slutt. Ja. Så å si, altså de strammer opp de viktigste tingene, ikke sant? Og det var ganske morsomt sagt, altså, for det er på mange måter riktig. Se her også, legger inn det hvite antageligvis, som er skjorten under den tykkere skjorten han har på seg, og så skaper det linjen. Så samme opp til, ja det var nesten vanskelig å si om det er hud, eller om det er noen type fell han har rundt halsen der, som er det rødlige. Så over det kalde, det er det blåeste du finner hos Rembrandt her, kalde, grålige håret, og så kommer hjelmen over der igjen. Og når han tar strøket ned sånn, så lager han en linje ned mot skjegget, der løser det seg helt opp, ikke sant? Og da har det farve som møter farve, eller kulde som møter varme. Så stoler han på at det er nok, altså. Det er altså dette med å flate ut formene. Det er ikke flate, selvfølgelig. Men han treffer temperaturen, farven, valøren og stoffligheten helt riktig, slik at han trenger ikke ha masse detaljer for å prøve å gi det troverdighet. Hele det der sengeteppet der er jo egentlig veldig flatt. Så man begynner litt å lure på hvor Jacobsen og Behn egentlig er, ikke sant?
bare se hvor svart det er. Det bekrefter min regel om at et mesterverk må bestå av minst 85% svart.